Da er det endelig blitt 2020. Det nærmer seg slutten av januar. Jeg sitter i min gode leir ved Tomtvatnet, atmed Levanger. Og mimrer egentlig litt over turprosjektet mitt. Så jeg må jo si det at det var når jeg sto på parkeringsplassen den 6. juli, ble det et veldig emosjonelt øyeblikk for meg. Og innså at nå var jeg faktisk i gang med det livet som jeg drømte om lenge. Og det går rett og slett ut på å tilbringe så mye tid som mulig i naturen, så nær naturen som mulig. Jeg trodde jo egentlig, når jeg startet turen her i begynnelsen av juli, at jeg skulle få noen ordentlige nedturer. Men det var rett og slett bare en herlig tur. Jeg brukte 76 dager på turen fra Gutlia til Levanger, og til og med de harde, lange, tunge dagsmarsjene klarte jeg å nyte på en helt annen måte når jeg ikke hadde det tidspresset på meg. Ja, når jeg startet i Gutlia i begynnelsen av juli, så var målet for turprosjektet mitt å være ute i 2,5 år. Men etter hvert som jeg gikk nordover da, mot Levanger og passerte Femundsmarka, så regnet jeg litt på det. Jeg fant ut at 1000 dager, det måtte jo være det perfekte målet. Lev ut og være ut i 1000 dager. Det er det som er målet mitt, rett og slett. Jeg kommer til å nyte hver eneste dag. Jeg starter på 1000-dagersprosjektet mitt nå, 1. februar, når jeg drar videre herifra. Tusen dager ute, det er lenge altså.